til å dele ut prisen til beste norske, unnskyld, årets norske leiefilm. Her Fleksnes junior, Reidar Fredrik Frydlund og hans kjæreste Helene Busendal. Ja, da, det Lidar og greier, ja. Det var kjempefint, eksklusivt. Det vi har nå tenkt til å starte med å fortelle litt om hvordan vi synes det var å spille den unge Fleksnes. Som da meg, jeg den unge Fleksnes, hvis noen lurer. Og det mest interessante og morsomme med hele det her, det var selvfølgelig å få spille med Rolf Wesenlund. Som dere så klippet av bak her. Det det morsomste jeg noensinne har gjort, og det var lærerikt. Så, og hadde jeg fått sjansen en gang til, så hadde jeg tatt den. Ja, og det var veldig morsomt å spille med erfarne skuespillere. Vi lærte mye av dem og ble veldig inspirert. Så det synes vi i hvert fall var veldig moro. Og så synes vi også det var veldig gøy å få spille noe som utspilte seg på 60-tallet. For vi lever jo ikke i 60-tallet nå, så det var gøy å sette seg inn i det i hvert fall. Så jeg har alltid likt Fleksnes, og det å få spille han som liten, det var noe bedre hadde ikke passet meg. Så det vil jeg virkelig si var en opplevelse for livet. Men i dag så vi her for å dele ut en pris. Det må da bli prisen for årets norske leiefilm. Ja, selv om flere og flere i dag kjøper filmene selv, er det fortsatt mange som leier filmene de ønsker å se. De nominerte er de tre filmene som hadde høyest utleietall i fjor. Og de nominerte er... Årets norske leiefilm. Fatso. Fritt vilt 2. Max Manus. Ja, skal vi se om vi får på denne DVD-boksen her da. Og vinneren i kategori årets norske leiefilm er... Herren som tar seg best ut på Norwegian flyet sin halle, Max Manus! Millioner på leie har han gjort. Og vi ga han også to ukers vindu til leiebransjen. Håper dere var fornøyd med det. Vi synes det har hvertfall fungert veldig godt. Først og fremst så vil jeg rette en stor takk til Jon Jakobsen og hele hans team. Det har vært utrolig moro, som har vært sagt tidligere også, å få jobbe med denne filmen, som rett og slett et mesterverk. Og jeg vil også rette en stor takk til Bjørn Homvold, for å sikre at denne filmen faktisk ble vår. Samt for å dele all den kunnskap og bidrag som Max Manus, om Max Manus til videoavdelingen. Og det har jeg satt veldig stor pris personlig på. Og... Skal vi se? Jeg skriver ikke så pent seg. Og takk til markedsavdelingen for en fantastisk kampanje. Alt fra boards og TV og den entusiasmen som de kommer inn med til oss i videoavdelingen. Kjære Mai-Britt, Elvira, Morten og Steffen. Dette har vært et fantastisk år. Tusen takk for den fantastiske innsatsen som dere har gitt, og som dere la ned hele 2009. Og som virkelig egentlig startet med Max Manus. Og egentlig litt veldig tidlig, for det var i august 2008, og vi pratet om den allerede, i Haugesund. Tusen takk for det. Og til slutt, til alle dere som jobber med leie, kundene altså. Tusen takk for alle forslag til kampanjer, innsendte bilder og av utstillinger, etc. Uten deres innsats og iver,
Og leie ut denne filmen ville vi ikke fått denne prisen. Takk.